Det er jo ikke noe long way up akkurat det grann her, så det er jo ikke noe kamerateam. Så får den selv. Vi skal ta ferie. Det blir kasino. Hæ? Det blir kasino. Ja, tekstfri. Ja. Han kjøpte noen tyrkershots og... Ja, heter det lenger nå. Kjøpte noen gave til kona og... Ja, noen gullringer. Ja, et par. Ja. Er du bra? Jeg gleder meg, ass. Ja, ja. Skal vi ha buffet også, eller? Ja, jeg tenkte på buffet, eller skal vi bare dra i kafeterian og så bruke lenger tid i tekstfri. Nei, vi bruker mest tid i tekstfri nå. Ja, da er kafeterian, ta burger da. Ja. Ja. Lang tid tok ferja, Ketil. 7 minutter, ja. Rekker jo akkurat å spise en hamburgertallekken nå. Nei, vi skal ha bastu. Ja, kvinner og barn først. Ja, da må du gå inn, Håkan. Jeg skal gå ut der. Ta meg en dukkert. Ja. Så skal vi inn i bastu da. På supstasjonen. Da er det bare at supa på. Ja, det står... Trygve, det står sopstasjon. Det er for å hive soperne, altså søpla. Ja, her måste vi se möjligheter. Inte binda oss upp i fastlåsta tankar. Supa på. Gi deg meg som barnen må jeg bare tenkes kan. Åh, Emil. Jeg vet ikke om jeg kan være bra. Jeg skulle kunne skikke til Maria. Guttene trodde at han var ikke med en sønn. Ja, välkomna till Sverige. Här har vi friska luften. Välkomna ut ur Norge. Och nu så då blir det absolut. Det är Ketil bara drar oss runt omkring runt kyrkan här.